Burat, har du lagt deg her nå igjen? Hvem er det som ringer på? Oi. Ja. Shit. Nei, det er jo ingen her. Det er ingen som... Hvem er det som ringer? Hva er den pakka? Har jeg fått post? Jeg har fått post. Åh, det er den nye iPhone 6. Jeg bestilte den. Yes. Åh. Endelig har jeg fått iPhone 6. Ok, men jeg har hørt at denne telefonen her sånn har veldig bra kamera. Oi. Kanskje ikke. Ja. Når jeg flyr så funker det. Ok. Ok, dette her er veldig kult. Ok. Smil. Provide a caption. Ok, da skriver vi inn mitt første bilde. Og så sender vi det. Yay! Ser ut som at alt fungerer med denne her, sånn. Ja, da fikk jeg meg en ny telefon. Da skal jeg gå... Jeg må laste ned Tinder. Ok, da går vi inn her og bare... skal vi legge den i boksene, kanskje, eller... Nei, vi har den på skrivebordet. Men jeg orker ikke å se mer på den nå i dag. Den kan ligge på pulten min til i morgen. Hallo, YouTube. Som dere sikkert har sett, så er dette her sånn en mod. Denne moden kalles da for selfie mod, og jeg synes den var litt bugga, i hvert fall på min PC. Den er veldig zoomet inn, som dere sikkert kan se. Jeg vet ikke hva det kommer av. Men når jeg flyr, så kan jeg faktisk ta bildet, men det er opp ned av en merkelig grunn. Så jeg skjønner ikke helt på dette her sånn, men jo, den moden her sånn gjør så du faktisk kan ta bilder. Det er det den gjør. Skal vi se hvis jeg... Nei, jeg skjønner ikke på denne moden. Men jo, du kan ta selfies og laste det opp på en nettside, og så kan du rett og slett se på andres bilder der og så videre. Det som er litt kjedelig med denne her, sånn, er at du må være koblet til nettet for at det skal fungere. Men den er ganske kul, men det er en veldig liten mod, så det er egentlig ikke sånn super mye mer å si om moden. Hvis du har lyst til å teste ut denne moden, så kan jeg legge en link i beskrivelsen, så du kan laste det selv. Men det er alt for denne gang. Ha det bra!